Tenk om mange syvåringer som har spist skorpion. Du kan ikke gå vekk her. Det skjer ikke galt, det. Hvem andre er modige? Vi ser på deg. Og Sigrid. Nei, alle måtte vite her. Kom an, Sigrid. Kom an. Nei, det er ikke farlig. Det går. Nå må jeg holde kjøren først. Kom an. Nei, jeg tør ikke. Sigrid, kom an. Nei, jeg tør ikke. Det er første menneske. Ja. Jeg vil. Kom an, da spis her. Karo, karo! Oi! Jeg får den ned på bakken. Slepp opp. Å, det er varmt. Å, det er seik. Vänta lite grann. På låret, där är det mycket kött. Men visst det är varmt, visst du syns det är varmt så bränner han sig. För han tåler mycket.